Det vi skal se på nå, det er hvordan vi kan løse ligninger med parenteser. Det jeg mener med ligninger med parenteser, det er at det er parenteser i ligninger på en eller på begge sider. Jeg kan sette opp et eksempel her. 3 parentes x minus 3 er lik x minus 11. Og da er det sånn at det første man må gjøre i dette tilfellet, det er å gange ut parentesen. Men nå vet ikke jeg om du har holdt på så mye med parenteser før, men en parentes sånn som står her, det betyr at de tingene som er inni der, de er i lag, mens det som er utenfor er noe annet. Når det står et tretall foran parentesen, så betyr det at du skal gange parentesen med de tingene som er inni. Så 3 foran parentesen betyr 3 gange parentesen. Og når man ganger, så ganger man først den med den, og så ganger man den med den. Så det er nummer 1, og det er nummer 2. Så vi får da 3 ganger x, som blir 3x. Og så får vi 3 ganger minus 3. Og da er det å huske, når man holder på å gange her, at man ganger først fortegn, ganger fortegn. Og så deretter ganger man tall med tall, og til slutt bokstav ganger bokstav, hvis det er bokstaver med i gangestykket. Og når vi ganger fortegn med hverandre, så finnes det en liten tabell som du bør lære deg utenat. For når vi ganger pluss, så får vi pluss, minus ganger minus, nei, minus ganger pluss, det blir minus, pluss ganger minus, blir også minus, og minus ganger minus blir pluss. Så du må kunne den der tabellen for ganging med fortegn. Veldig forenklet kan man si at hvis fortegnene er like når man ganger, så får man pluss, og pluss ganger pluss blir pluss, og minus ganger minus blir pluss, men når fortegnene er forskjellige, så får man minus som svar. Så når vi tar 3 ganger minus 3 her, så står det jo egentlig pluss foran 3. Så vi får pluss ganger minus, og det blir jo minus. Så vi får minus her, og så regner vi ut hva blir 3 ganger 3. Det blir 9. Og så her på denne siden så er det ikke noen ganger, så får x minus 11. Og da har vi kommet dit vi trenger å komme. Nå har vi bare enkle bokstaver og tall på begge sider. Så når vi fortsetter her, så ser vi at det er mest x'er på den siden, så x'ene må komme seg over på den siden. Og for å få det gjort, så må vi ta minus x. For da får vi bort den x'en der. Og 3x minus x, det blir 2x. Så er det fortsatt minus 9 der. Er lik, og så forsvant x'en, så da får vi minus 11 på den siden. Og når vi har fått bort x'en på den siden, må vi få tallene over fra den siden til den siden.
Og det er jo pluss 9 på denne siden. Pluss 9 på begge sider. Da forsvinner minus 9 her. Da får du 2x. Altså minus 11 pluss 9. Da går vi oppover. Vi går oppover mot 0. Og vi kommer opp på minus 2. Så er det å dele på tallet foran x på begge sider. Og x er lik minus 1. Og det er da løsningen her. Så kan vi sette opp en prøve igjen. Vi skriver bare opp venstre siden rett under. Og høyre siden rett under der. På venstre siden får vi 3 parentes, skal det stå minus 1, minus 3. Her skal det stå minus 1, minus 11. Så kan vi regne ut det som står inne i parentesen først. Minus 1, minus 3, da går vi bare lengre og lengre ned, så vi får 3 ganger minus 4. Og her får vi minus 1, og så går vi lengre ned, minus 11, minus 12. Sånn. Så får vi minus 12 her også. Fordi egentlig står det jo en liten pluss foran 3-tallet. Pluss ganger minus blir minus. 3 ganger 4 blir 12. Så høyre og venstre side er lik. Så løsningen der oppe, den er riktig. Vi kan ta et til eksempel. Som ser sånn ut. 2 minus 2 parentes x minus 3. Er lik 4 minus 6. Vi er liksom ferdig med det stykket der oppe. Og her også må vi få løst opp parentesen og gange etter de reglene som står der oppe. Og 2 blir jo stående sånn som før, så får vi minus. Minus gange pluss blir minus. 2 gange x blir 2x. Og så minus gange minus blir pluss. 2 gange 3 blir 6. Det blir lik 4 minus. Så kan vi samle de tingene som er på venstre siden. 2 pluss 6. Det er, begge to er jo tall. Så det er 8. Så vi kan skrive 8. Det kan være noe minus der. 8 minus 2x der. Er lik 4 minus 6. Og da er det jo, selv om det kanskje ikke ser sånn ut, så er det faktisk flest x'er på denne siden, for det er minst minus på den siden der. Så vi må få x'en på den siden, og for å få x'en på den siden, så må vi ta pluss 2x på begge sider. Fordi der har du minus 2x. Og da blir minus 2x borte herifra. Da får du 8, er lik 4. Da har vi minus x pluss 2x. Da går vi først opp til 0, og så går vi opp til 1x, altså bare pluss x. Så nå har vi x'ene på den siden og tallene på den siden. Og vi har pluss 4 her, selv om det ikke står noe foran den, så betyr det at den der er pluss, og da må vi ta minus 4 for å få vekk 4 fra den siden. 8 minus 4 blir 4. 4 er lik, og så forsvinner x 4 her. Pluss 4 minus 4 blir ingenting. Og pluss x, det er jo det samme som x. Så liker vi jo ofte å ha x'en stående først, så vi snur ligningen. Det er det dette tegnet betyr. Og x er lik 4. Sånn. Så kan vi sette opp en prøve her borte. Minus 2 parentes x pluss minus 3 og 4 minus x her. Vi kan putte inn 4 der i stedet for x, da får vi 2 minus 2 ganger 4 minus 3, så får vi 4 minus 4 her. Og 4 minus 4 blir jo 0. Så får vi 2, og så tar vi først å regne ut parentesen her. 4 minus 3, det blir jo 1.
Og 2 ganger 1, det blir jo 2. Så vi får 2 minus 2 der, og det blir jo også 0. Så høyre og venstre side er lik hverandre, og løsningen er riktig. Da kan vi sette 2 streker i det som vi fikk her. Ok, det var 2 eksempler. Jeg kan lage et par oppgaver til det her, som du kan løse i neste lille videosnitt.